Erlend Tysnes 18 år gammel. Han driver med noe så uvanlig som contact juggling. Med sin illusionsskapende kunst så gikk han helt til landsfinalen I Trondheim. Ungdommens kulturmønstring I 2007. Den gangen hadde han laget et nummer som heter Bubbles. I dag så får vi se I leave you nevermore. Vær så god, Erlend Tysnes. On your sleeve, and then I'll bid you my sweet.